portal. Kanskje det er Narnia. Det er alltid fint. Akkurat som jeg har drømt om, helt fra starten av serien. Hvor er jeg egentlig? Det er på kulturskolen min, på Tysværtunnel. Tysvær kulturskole, liksom? Ja. Hæ? Jeg trodde vi skulle komme til sånn Narnia eller noe sånt. Ja. Nei, det er i hvert fall ikke noen hekser her. Alt er liksom helt normalt. Hvorfor er det så mørkt her? Det linte også i ekstremen, men det er sikkert ingenting mystisk eller noe sånt. Å, oh, nå ser jeg lyset! Oh, hei, hei, hei! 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 Hvem er du? Tone. Tone? Tone? Hvordan kom du hit? Fra en portal. Portal? Legenden! Legenden! Tone! Vi må synge! Tone! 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 Rektor! Jeg sier det effektivt. Rektor Roar. Jeg er her for å se om kulturskolen kan tjene penger. Men kan det vente? Jeg må... Det kan ikke vente! Tid er penger. Ja. Er Tone så kjekk du vil begynne på kulturskolen? Så Andy, viser Tone rundt du, ok? Ja. Fløyte! Hopp inn! Hvordan skal vi få plass til? Sett kulturskolen, det er jo kjempekjekt her. Du kan jo like så godt bare begynne. Men du, hva går du på egentlig? Jeg går på visuell bildekunst. Kult! Se! En heks? Men det ligner jo litt på den sinte damen, har du sett? Ja, ja det gjør det. Det er ikke... Disse to her, helt ubrukelige! Nå går vi videre. Flytt deg! Hva er det med hun der egentlig? Jeg vet ikke. Hun er litt rar. Litt? Hun er helt kykkelig ky. Og hva er det hun vil med rektor egentlig? Kom. Nå skal du få se.
spiller på denne her, så kan han produsere 5 kW i timen. Per streng! 5, 10, 15, 20! Peng, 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 peng. Penger, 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 masse penger! 20 kilowatt bare på denne ene lille her! Ja, der. Her ser du. 10 kilowatt per tangent. Det er viktigere med penger i kassen enn ren lyd i bassen. Og med penger i bassen. Nå skal vi gå ut sammen og gjøre kulturskolen om til en fabrikk. Og du kan tjene trillioner og millioner og milliarder og trillioner. Og millioner, ja! Og fantasillioner, ja! Og du kan investere trillioner, og trillioner! Nå skal jeg steke dere!